Ja, her er Per O. Faxe, og vi spiller her hver onsdag klokken 10. Spiller vi vold her. Kom nå! Vi er en, ja, 10-12 stykken som spiller her. Du får noen kontakt med dere? Ja, det går å ringe til meg, det. Hva skal du ha? Og du har telefonnummer? 0270-134-96. Takk så mye. Ja. Nej, det är inte.